Hei, jeg heter Gyrid Mangersnes og jobber i Asker kommune. Og her på Nokio så skal jeg snakke litt om sammenhengen mellom bærekraft og digitalisering. Er det to sider av samme sak? Eller hvordan er det? Vi har gjort en undersøkelse, vi har blitt evaluert av FN i Asker kommune, og hvordan vi bygger arbeidet videre med disse spørsmålene, det finner du ut på sesjon 1B. Vi ses!